Hva hørte du i helgen, Knut Arild Hareide? Hva betyr rådene du fikk fra ungdommen? Kan en stemme på KrF bli en stemme på FRP i regjering? Kan en stemme på KrF bli en stemme på Støre som statsminister? Vi vet en ting. Alle vil ha KrF, med mulig unntak for velgerne. Ida Lindtveit, leder i Kristelig Folkepartis Ungdom, rett fra landsmøtet i helgen til Politisk kvarter. Velkommen. Takk for det. Du, se på denne overskriften i Vårt Land i dag. En avis som burde kjenne dere bedre enn de fleste. Tåke etter Erna, ja. Vi får nesten se på dette vedtaket og se om tåka letter. Plan A. Høyre, Venstre og KrF i regjering. Men hvor sannsynlig er nå egentlig det? Jeg tror det er veldig sannsynlig. KrFU har pekt på at vi trenger en ny regjering som har en sterkere klimasatsning, som gjør mer for flyktninger, som satser mer på fattigdomsbekjempelse. Og i de samarbeidene vi har hatt, så ser vi at vi får mest gjennomslag for det med Høyre og Venstre, at vi trenger Venstre på laget der. Men hvorfor er det sannsynlig? Fordi at hvis du tar FRP, da, så har ikke de så veldig mange andre valg når det gjelder samarbeidspartnere, mens KrF, vi kan samarbeide for så vidt i begge sider. Sånn at hvis Erna velger sentrum, så tror jeg FRP ikke er så veldig gira på å sette inn Jonas Gahr Støre som statsminister. Men problemet med plan A er at Erna har valgt. Hun sier veldig høyt og tydelig, FRP blir ikke kastet ut av regjering. Nei, men nå skal man jo inn i en valgkamp, og da må folk som ønsker en sterkere klimasatsning og mer fattigdomsbekjempelse, de må stemme på KrF. Og med et sterkt sentrum så tror jeg Erna Solberg vil se at hun må velge sentrum, eller så må hun velge seg selv ut av regjeringskontorene. Nei, men du ser at sånn som det ser ut nå, så ser ikke denne planen av veldig sannsynlig ut. Erna Solberg sier nei til å kaste ut FRP, og FRP kommer ikke til å gå ut av regjeringen. Og da er vi vel over på plan B vi snart skal snakke om. Jo, men hvis Erna Solberg velger bort sentrum, så har hun gjort et valg som der hun ikke får flertall for en regjering, og da velger hun seg selv også bort fra regjeringskontorene, og det tror jeg ikke Erna er så gira på. Ok, hvis du ikke får til dette, så sier dere jo også at en Høyre- og FRP-regjering kan styre videre, så blir dere et opposisjonsparti uten en samarbeidsavtale som i dag. Ja, det vi sier er at man, altså i Norge så innsetter man jo ikke noe regjering. Sånn at hvis Erna fortsetter å skulle samarbeide med FRP, og vi er på vippen, så går vi i opposisjon. Da kan vi samarbeide fra enkeltsak til enkeltsak. Men også er det naturen til et opposisjonsparti at man også kan felle en regjering som man ikke er enig med. Det skal vi komme til, men det dere da sier er at da blir sannsynligvis en stemme på KrF, en stemme på FRP i regjering. En stemme på KrF er en stemme på KrF sin politikk. Sånn at men dere er villige til å la FRP fortsette i regjering inntil altså videre? Hvis ikke KrF kommer inn i regjering, så vil vi stemme for de sakene vi er for, og så vil vi danne flertall mot de sakene som en regjering leverer politikk på som vi er mot. Og hvis en regjering da på en sånn type sak, si fattigdomsbekjempelse, sier at det er dette eller ingenting, så vil vi være villige til å følge den regjeringen. Og så får vi kalle det plan C. Så kan en stemme på KrF også bli en stemme på Støre som statsminister, hvis vi ser på dette punkt 80 i vedtaket deres, at hvis regjeringen bryter fundamentalt med KrFs politikk, vil dere se etter andre å samarbeide med. Og det er vel Arbeiderpartiet? Altså, jeg mener det er naturlig som et opposisjonsparti å se etter andre type konstellasjoner. En annen gang så var det også sentrum som dannet en sånn type regjering. Sånn at hvis vi ser at andre partier vil bedre levere på KrFs politikk, så er en stemme på KrF en stemme på KrFs politikk, og da vil vi kjempe for det. Du som har vært så tydelig i å avvise Arbeiderpartiet, dette må vel gjøre litt vondt i hjertet ditt? Nei, det gjør ikke det, fordi jeg er aktiv i KrF for å kjempe for bedre klimasatsning, en mer human og rettferdig asylpolitikk. Og Arbeiderpartiet har ikke stått liksom fremst i køen for dette, og derfor er jeg skeptisk til å gå inn i en regjering med Arbeiderpartiet. Men hvis det skulle vise seg at Høyre og FRP ikke ønsker å samarbeide med KrF, leverer dårlig på KrFs politikk, så må vi finne alternativer som gjør at vi får gjennomslag for vår politikk. La oss tenke oss et ikke helt usannsynlig scenario. Asylpolitikk blir viktig ved valget. FRP styrker seg. De får større gjennomslag for en enda strengere politikk enn i dag, som Siv Jensen for så vidt varslet nå i helgen da hun holdt tale. Men dere har jo da sagt at det bør bli en borgerlig regjering. Den bør få sitt etter valget
uansett? Nei, det har vi jo ikke sagt, fordi vi sier at hvis vi ikke er en del av en sånn regjering, så går vi i opposisjon. Og dette er en sånn type sak hvor vi må være villige til å kaste en regjering på hvis man fortsetter å føre en ekstremt streng og ikke human asyl- og innvandringspolitikk. Men hvorfor peker dere da på at det er naturlig at en borgerlig regjering får sitte inntil videre etter valget? Hadde det ikke vært mer logisk å vurdere fritt hvilken konstellasjon som gir mest KrF-politikk før man peker på hvem man vil støtte og samarbeide med? Nei, fordi vi har sett dette, eller denne perioden, at vi har fått veldig mye gjennomslag med denne regjeringen, og det er vi stolte av. Og så hadde vi en rødgrønn regjering i 8 år som gikk og hentet asylbarn på natta og kastet dem ut av landet. Og da denne regjeringen ble satt inn, så hadde vi et viktig gjennomslag, og det var en varig ordning for asylbarn. Det tror jeg vi aldri hadde fått igjennom med Arbeiderpartiet. Og Arbeiderpartiet konkurrerer stadig med FRP om å ha den strengeste asyl- og innvandringspolitikken. Derfor tror ikke jeg nødvendigvis det er sånn at det er så veldig mye grønnere gress på den andre siden. Og da trenger vi et sterkt Venstre og et sterkt KrF som kan kjempe for asylbarnas sak. Du hørte sikkert Siv Jensen i helgen, du også ville omkamp om reglene for familiegjenforening som ble nedstemt på Stortinget. Hun ville omkamp på at det skal ta lengre tid før man får varig opphold i Norge. Hva er et fundamentalt brudd med KrFs politikk som gjør at dere kan snu dere mot Arbeiderpartiet? Dette er typiske eksempler på saker hvor vi overhovedet ikke er enige med FRP, og vi har samlet flertall mot FRP på disse sakene, og det vil vi fortsette å gjøre. Så hvis FRP skulle få gjennomslag for dette i regjering, så går dere til Arbeiderpartiet, etter deres mening? Ja, så da vil vi samle flertall mot disse forslagene, og jobbe for at disse forslagene fortsatt ikke skal vedtas. Men også felle regjeringen, eller vil dere da bare la de styre videre? Det kommer jo an på hva regjeringen gjør, men sånn som det er nå, så fortsetter jo regjeringen, og de godtar at Stortinget har stemt dem ned. Hvis vi oppsummerer, tåka, velgerne aner ikke det, hvilken statsminister man kan ende opp med i løpet av perioden hvis man stemmer KrF. Det er jeg uenig i. Jeg mener at vi går klart til valg på et regjeringsalternativ med Høyre, Venstre og KrF, og med Erna som fortsatt statsminister, og at det er KrFs politikk som står i sentrum for det. Ja, men det er, som vi var inne på, det er jo litt ønsketenkning. Det er det dere ønsker dere, men så må dere holde åpent at det kan bli FRP i regjering med Erna som statsminister, og det kan bli Jonas Gahr Støre hvis de fører en politikk dere ikke liker. Ja, vi skal inn i et valg, og det er til syvende og sitt valgresultat som teller, men vi er veldig klare på vårt ønske at Erna skal fortsette som statsminister med en regjering med KrF og Venstre. Ok, Christian Tonning Riise, leder i Unge Høyre. Nå kan vi vel endelig sette spikeren i kista for en borgerlig firepartiregjering når selv ikke KrFU vil. Det må ha vært deres siste håp som røyk nå i helgen. Jeg har jo fortsatt et håp om at når man setter seg ned og har samtaler etter valget i 2017, så vil KrF se at det er nok saker og felles verdier som danner grunnlag for en firepartiregjering. Men nå vedtar de noe annet. De lover velgerne sine at de ikke skal sitte i regjering med FRP. Du må vel tro på dem? Ja, det er klart at jeg tror jo på... Og da er firepartiregjering dødt. Jeg tror jo på KrFU sin anbefaling til KrF, og jeg må jo si, jeg var jo også på landsmøtet til KrFU. Jeg synes jo det er veldig bra at de er så tydelige på at de ønsker å samarbeide mot høyresiden som det de er, selv om det er, jeg skjønner at avstanden til FRP fortsatt oppleves som litt for stor. Men jeg har troen på at når vi setter oss ned etter valgresultatet i 2017, som kommer til å vise et solid borgerlig flertall, så vil KrF forhåpentlig se at det er nok saker som gjør det mulig også å gå inn i regjering. Dere har sterk tro på hver deres ting, det kan vi i hvert fall slå fast. Men du, Tonning Riise, det at KrF ser ut til å ikke lenger ville ha en samarbeidsavtale, at de åpner for Arbeiderpartiet en glipe i døra, det kan jo ikke være noe annet enn et bevis på at Erna Solbergs borgerlige prosjekt ikke har lykkes. Hun klarte ikke bygge den brua ferdig. Jeg har jo forståelse for at det kan være en litt krevende posisjon å ha en fot liksom innenfor regjering og en fot utenfor, og kombinere den rollen. Men nå spurte jeg om Erna Solbergs prosjekt, om det KrF går gjennom nå. Det må jo være et mål på at dere ikke har lykkes med det borgerlige prosjektet. Erna Solbergs prosjekt er en borgerlig regjering.
som tar Norge en riktig retning på veldig mange måter, og det tror jeg også er også KrF er enig i, ettersom de sier, eller ettersom KrFU så tydelig sier på sitt landsmøte at de fortsatt ønsker å samarbeide med Høyre. Men et mål på at dette var vellykket måtte vel være at KrF ville fortsette i hvert fall med minimumsløsningen man har i dag? Som sagt så skjønner jeg at det kan være litt krevende med den samarbeidsavtalerollen, hvor man på en måte har både en fot innenfor regjeringen, og så skal man samtidig være i opposisjon på andre måter. Jeg skjønner at det ikke er en veldig, veldig enkel rolle. Derfor tror jeg det beste ville vært hvis man kunne få til en firepartiregjering, og så forhandle om de tingene man er uenig i, og så gå til Stortinget med et avklart flertall. Jeg tror det ville gitt mer ro og mer trygghet rundt hvilken vei sakene går. Ok, du vil ikke sette spikeren i den kista, men har du lyst til å sette en spiker i kista for Lindtveits plan A, en Høyre-Venstre-KrF-regjering? Nei, men det er klart at Nei? Høyre kommer jo ikke til å gå til valg på å utelukke noen, og jeg tror vel ikke at det er sånn at FRP ønsker seg ut av regjering heller, så da ligger det vel i korten at vi også kommer til å gå til valg på enten den regjeringen vi har i dag, eller en utvidet regjering med KrF og eller Venstre. Så jeg ser det vel ikke på som et veldig sannsynlig alternativ. Men vi har samarbeidet godt med KrF og Venstre før, så det har ikke noe med noen uvilje til det prosjektet, men jeg tror som sagt at Høyre kommer ikke til å utelukke noen, og FRP ønsker definitivt ikke ut av regjering. Ok, kort til slutt, Lindtveit. Firepartiregjering. Er det dødt? Tar han feil? Ja, vi kan ikke sitte i regjering med et parti som er så politisk langt fra KrF, som går inn for aktiv dødshjelp, som ikke vil hjelpe folk på flukt. Men det vesentlige for oss er at sentrum er avgjørende for at Erna Solberg skal fortsette som statsminister. Og det tror jeg Erna Solberg også vet ganske godt, at hun må velge sentrum og ikke FRP.